Woo! Kan mamma komma till mig då? Nej, hun blir forsinket. Da sa høvdingen. Ikke du for stor til å leke på sånne indianerleker også? Nei, særlig ikke da. Da sa høvdingen, vinner! Skal viske det. Blomster. Skal smi det. Fjellet. Skal høre det. Nei, du må avslutte riktig. Eller springer du i ulike? Kom igjen da. Nåde den som svikter en ekte indianer. Nåde den som truer en ekte indianer. Nåde den som... Jeg tar den! Hallo? Hei, Superman. Hei. Ja vel. Blir du av i kveld, eller? Jeg vet ikke. Nå, det har vært så hyggelig. Bare en liten... Jeg vet... Maja? Maja, legg på. Hallo? Maja! Jakob. Ja, men jeg vet ikke helt om... Jeg må legge på igjen nå. Gjør du da? Ja, nei, vi får snakkes. Ha det. Hei, Maja. Hører du hjertet? Så, hva syns du? Håret da, skjønner du. Oi, ja, selvfølgelig. Fint det. Jakob? Nåde den som kjefter på en ekte indianer. Får man se vi har flyttet? Jeg vet ikke. Har ikke mammaen hennes fått seg en ny kjæreste? Det får hun ikke lov til. Du kommer til å få deg nye veninner, vet du. Noen som er indianere. Jo da. Indianere finnes overalt. Husker du indianerhøvdingen? Da han var helt alene. Da kom ulvene. Ulvene nærmet seg, og alle de andre indianerne var reist nordover. Men han sto der helt alene. Med ansiktet av stein. Helt til ulvene snudde og løp bakover. Men det var ikke nok for høvdingen. Han ville gjerne bli venner med ulvene, så han... Ja, årsavgift, ikke betalt, elavgift, annen purring. Ærlig talt, Jakob, du lovte... Jeg har sagt jeg skal betale det. Det der er siste varsel før stengningen, så jeg jobber jeg dag og natt. Du gjør absolutt ingenting. Nei, du er en stor, forvokst baby. Jeg har sagt jeg legge over i natt. Det klart det. Hvis hun får lov hjemme, så... Du får spørre pappa først også. Ta maten der på kjøkkenet. Ha det. Det er en hemmelighet. Hvor farlig? Tredje grad. Få se da.
hvis du lover ikke flytte. Men jeg har også nemlig at... Se her. Pappa var hos tannlegen for første gang i sitt liv. En ekte indianer hos tannlegen. Mm. Og den bringer lykke, for han var glad for å bli kvitten. Nå har han tenkt å besøke oss også. Ikke sett han på 6 år. Men se her, du. Til Jakob fra Birgitte. Ring 22-56-75-15. Haster! Velle Valle Marcellus. Jeg skulle gjerne snakke med Birgitte. Et lite øyeblikk. Marcellus, vær så god. Hallo. Hallo. Hvem er det der, da? Hallo? Mamma, Mark, Mar... Der! Birgitte Merslis, Inkognitogaten 12B. Må undersøkes. Skal du ha det vanlige? Tror du Kåse klarer å finne deg i Tromsø, da? Ja, helt sikkert. Indianer kan til og med se en bøk. Være redd. Man må bare ha én tanke i hodet. Og tåle sterkt. Hva gjør dere her, da? Leter dere etter noe spesielt? Vi trenger et kart. Et sant et. Men vi er nødt til å ha med oss. Ja vel. Mamma sier at Silva får lov å ligge over i natt. Jeg er ikke ferdig med dette her. Får du lov av mammaen din, da? Ja! Da skal dere gå alt nå. Jeg stifinner, skjønner du! Ok. Maja, si til mamma at jeg ikke rekker hjem til middag. Hvorfor det? Jeg skal på et planleggingsmøte. Prosjektmøte.
ansikt. Hører du? Vi må finne på noe kjempelurt, dobbelt så smart som en cowboy-dama. Blir du liksom? Du flytter jo, du! Ja, men vi kan vel være venner for det? Søk mobiltelefonen aldri legge på? Nei, mye billigere. Send deg tanker. Med tanker kan man klare hva som helst, sier mamma. Da må vi tenke bort hun der dama med en gang. Pappa min kan svart magi. Men han jo i Peru. Hvorfor bor ikke han sammen med mammaen din, da? Det jo ikke alle som passer til å bo sammen. Nåde den som svikter den ekte indianer. Kan du svart magi? Dette blir steinansikt på alvor. Ta mange. Og så bra. Nei, så det bare vente og se. Og tenke veldig ofte. De skyter mot ondskap og sykdom. Undento magico. Sånn, nå blir det her for bestandig. Hvorfor er det bare lov til én kjæreste? Sånn er det bare. Mamma sier at hjertets veier uransakelige. Uransakelige? Betyr det at hjertet en forbryter? Nei, men kjærlighet gjør blind, og det ikke lov til å drepe de som blinde. Det vel ikke jeg som blind? Hun bare narrer ham, det vet jeg. Hei, jenter! Lat som ingenting. Maja, hva tror du mamma kommer til å si om det der? Ja? Mamma, hun vil være kjempeglad, fordi nå Sylvia her for bestandig. Jaha. Du, flyttebilen går 9. Er du helt sikker på at du husker å vekke oss? Ja, ja, ja da, ja da, ja da. Vi skal tidlig opp alle sammen i morgen. Ja, ja, ja. Ikke sitte så lenge oppe dere hele veien, jenter. Ingenting gjennom. Det hjelper med en god natt søvn, sier mamma. Maja, du! Vil du holde utkikk etter en chaussé, slik at han får den nye adressen vår når han kommer? Vær så god. Ha det bra, lille venn. Når jeg tenker, må du også tenke. Jeg skal tenke masse. Thank you.
ikke lov å reise. Det kan være livsfarlig. Du vet at jeg aller, aller, aller mest I hele verden vil være her hos deg, men jeg jo helt nødt til de lampene I Stockholm. Hvis ikke, så får vi jo ikke noe penger. Tenk hvis toget sporer av. Det blir farligere å gå over veien enn å ta toget. Er du ikke redd for noe, du? Å, jo. Men mest av alt for at det skal skje noe galt med deg, vennen min. Tenk hvis pappa dør. Så må du ikke si. Du, lover du å være her klokken 4? Så ringer jeg fra Stockholm. Vi kunne dratt på telttur, bare du, pappa og jeg. Så her. Kjøp deg noe godt nå. Og før du vet ordet av det, så jeg tilbake. Jeg lover at vi skal finne på noe koselig når jeg kommer tilbake. Ok? Snakk med pappa da, så kan dere bestemme hvor vi skal dra på tur. Det den beste maten pappa vet! Biff med løk med iskald øl til! Ha det! Har du fullmakt? Det til pappaen min. Jeg beklager, men du nok alt for ung til å kjøpe noe sånt. Ja, men pappa ligger oppe og blind. Han har brekket begge beina. Og mamma nettopp reist fra han. Han bare meg I hele verden. Fredag det også. Fredag som en typisk heggedag. Ok. Men neste gang så tar jeg med deg en lapp hjemmefra. Greit? Greit. Vent. Kroner og 50 øre. Stemme på øret. Det ofte sånn. Lang tid, ingen lyd. Hvordan går det? Alt under kontroll. Finen rygge bakover. Dere fremme? Nei, ikke enda. Vi har ikke kommet halvveis en gang. Dette landet må være det lengste I hele verden. Jeg skal lage kjærlighetsbiff. Hva? Som veien til manns hjerte. Kan du det da? Nei, du må spørre. Hun lurer på hvordan man lager sånn kjærlighetsbiff. Åh, Emma, jeg har fått kjærest. Hallo, jo. Da må du varme panna først, så må du ha smør I panna, så la det frese. Og så legger du I biffen. Så lar du han steke til han blir godt ut, og så snur du han på andre siden, og så lar du han steke. Herre jævlig, det hvor sulten jeg ble. Det rart at potetgullet ikke knaser. Mm. Har du kjøpt øl? Mm. Jeg sa det var til kjæresten min. Så det kjærestemat dette, da? Mm. Oh, du snill, du, Maja. Mm. Det greit at jeg tar en liten tur ut litt etterpå? Nei, du må passe på meg. Jeg kan ikke sove alene. Jeg kommer til å gå på kofferen og så leke med fyrstikker og så. Okay. Så. Synes ikke du det smakte litt rart av dette her? Jeg synes det smakte kjempegodt. Mm-hmm.
Kan ikke du fortelle om den gangen du og mamma jaget ulvene? Det har du da hørt tusen ganger før. Dessuten var det ikke vi som jagde den vekk, det var du. Du skrek så hele skogen ristet. Snart kan du ta med deg lillebror ut på tur. Gleder du deg til det? Kommer an på. Og hva da? Om det cowboy eller indianer, vel? Vil du ha massasje? Massasje? Ja, det godt for blodomløpet, sier Silvias mamma. Maja, Maja, tror du ikke heller at jeg skal spille litt for deg? Takk for maten. Vær så god. Synes du det veldig dumt hvis jeg stikker ut en liten tur? Ja, jeg har sagt det forbudt! Hørte du det? Ja, men klart det. Nei, det får vente til i morgen. Hvorfor er det ikke noe morsomt å være voksen? Ja, det er så mange krav hele tiden. Men man kan jo leke at det er morsomt. Leke? Ja. Jeg tror ikke det. Lille indianer. Men man kan drømme om noe morsomt som skal komme. Så godt. Hei, Maja. Har du sovet godt?
på sykehus. Nå skal vi finne på noe morsomt. Du lovte. Vi kan dra I dyreparken og skrive med ulvene. Kom igjen, svar nå da. Tenk hvis den ble født for tidlig. Da blir det fosterforeldre. Åja, den der posen som står ned I gangen. Farmor fra sykehuset. Kom igjen, ta på deg buksen, Jakob. Det ikke bitterhet på babyer, vet du. Ja, da slapp av, kosa nå. Jeg klarer å slappe av. Hei. Gratulerer da. Du så god, vet du. Ha da. Gå inn, dere. Jeg skal bare gå litt på do. Nåde den som svikter en ekte medianer. Den virker ikke. Synes han nesa det, farmor? Stakkars liten. Han jo krøllete, jo. Ser ut som han blitt brukt før. Hadde du trodd han skulle bli så stygg? Stygg? Han bare helt nydelig, jo. Se så vakker han da. Skal han etter Birger? Birger? Ja, hvorfor det? Se så nydelige øynene han har. Jeg synes han helt like dine øynene, Maja. Den veier like mye som Silvias katt. Verden var det. Kanskje det sikringen? Det står på snaboen. Ja, det ikke sikringen I hvert fall. Jeg trodde vi var enige om at du skulle betale de regningene. Det søndag. Hva skal vi gjøre med lillebror uten strøm? Lillebrødre går vel ikke på strøm. Vi kan gå ut I skogen og legge bål. Jeg sier det passer ikke akkurat nå. Snakke med deg, Lene. Ja, så. Det har ikke vært så veldig lett å snakke med deg. Se hva jeg fant! Fint. Fint, Maja. Du huker bare til hver case. Du snakker ikke om noe annet enn penger. Penger. Jeg prøver. Ja, men jeg fryser! Ta på deg genseren, Maja. Nå det mamma og pappa som snakker sammen. Bare penger.
si det da. Hva det du går og tenker på? Maja, du kan ikke du ta oss og prøve den der nye Walkman din? Hæ? Jeg vil ikke høre på Walkman, jeg vil høre på dere! Maja, for min skyld! Du vil jo ha noen hemmeligheter i fred, du også, vet du ikke det da? Den som visker lyver, den som lyver stjeler, den som stjeler kommer i fengsel! Nå. Poenget bare, det gjelder den der firma-sammenslåingen. Mm. Poenget bare at hun som hadde ideen egentlig, hun heter Birgitte. Ah! Det en orm i baksegg og slang! Jeg så det helt tydelig. Det var en sånn der huggorm. Hvor kommer den herfra? Silvia? Hun bruker da ikke en kobbe å gjøre det opp? Helvetes batteri! Vi er nødt til å dytte. Maja, kom hit litt. Kom inn her. Hvis du setter deg ned der, og så trykker du på den pedalen der med den foten der, sånn. Og så slipper du opp når jeg sier nå. Skjønner du? Ok, flott. Nå kan du slippe meg, ja. Nå kan du trykke på den, Maja. Maja, stopp!
har bestilt sånn pepperoni-pizza. Du liker pizza du, Kaja, ikke sant? Løk og paprika. Maja! Ja, Kaja eller Maja, det blir nesten det samme det da. Hei! Toget mitt går snart. Vi må skynde oss. Ja, vi skal da kjøre det til farmor. Jeg skjønner Maja veldig godt, det. For at tog jo veldig morsomt når man på den alderen der, ikke sant? Se her da, Maja. Vil du ha surskill? Vær så god. Jeg liker ingenting som er fra Nord-Norge. Ja, Nord-Norge, det jo ikke ekte sill, Maja. Jeg ser ekte indianer. Å, jeg gledte meg sånn til at du skulle komme. Har du vært blind noen gang? Uff da. Nei, heldigvis ikke. Kjærlighetsblinde. Forelsket, mener du? Å, ja, det skal jeg si deg. Det har jeg vært opp til flere ganger. Hvor lenge var det sånn forelskelse? Ja, det er som en forkjølelse. Det var bare ikke så lenge. Du, jeg husker det en gang. Jeg var bare jentungen da jeg forelsket meg i en togkonduktør. Og du, det var over før toget var fremme. Det var så flaut. Vet du hva? Jeg oppdaget at han sto og pillet seg i nesen. Og da var jo det over, da, vet du. Men farfar, da? Det var helt annerledes. Kranglet dere aldri? Det var ikke fritt. Vi var jo ganske hissige av oss, begge to. Jeg skal si deg en dag, at når man elsker hverandre, da gjør man hverandre bivondt. Slo du farfar også? Bare med ord. Jeg kan fortelle deg at de svir verre enn ørefiker. Men sånn er livet noen gang, Maja min. Da er det tulleliv. Har du det bra? Er det mye å si? Pessi, vi bor i et kjempefint hus, så jeg har fått en ny bestevenninne da. Du kunne ha ringt. Ja, men jeg har tenkt en masse. Har du ikke merket det? Det har skjedd så mye, altså. Nye kjæresten til mamma lærer meg å ri og kaste lasso. Har du sett noe til å se? Jeg har ikke giddet å se etter en gang. Det har skjedd så mye. Jeg har fått nye indianervenner, og vi leker sammen hele dagen. Og mamma i Spania, og pappa sammen med Birgitte, og alt er bare kjempegøy. Ha det!
tror du det er indianer, du? Det ned, gjør du. Hvilken barnehage kommer du fra? Gloria! Den neste treffer! De stikker. Sjekk sekken din! Hvor kommer du fra? Jeg bare egentlig i Oslo, men akkurat nå bor jeg i Bråthjemsgata 51. Hos blomsterheksa? Hun ikke noe blomsterheks. Hun farmoren min. Hun sånn... Walkman min borte! Tenkte meg det, ja. Men ikke helt dum, heller. Du, vil du se arr? Hva mener du? Her ser du steikepanne. Fem sting. Fostermor fra Otta. Og her, kniv. Barnhjemsdritt. Masse sprøinger. Særlig de voksne. Det var en politimann som trua med å stikke ut hjertet mitt. Men det var mislykka. Se, ingen arr. Synes du foreldre er bedre sånn hver for seg? Familier er noe kliss. Jeg har fått en ny bror. Siden har det bare vært tull. Hvis den på gulvet, så er det kvitten. Nei, det var ikke hans skyld. Det er en jeg virkelig hater. Birgitte, hun stjal faren min fra meg. Så har hun sånt smil. Se her. Hennes. Sånn blir man kvitt. Det lureste er å dø. Litt kjedelig for meg, kanskje. Eller man må ha en plan. En plan? Er hun der farmor din alltid hjemme? Ikke torsdager. Da spiller farmor bridge. Og i dag er det tirsdag. Men la meg snakke et par ord med deg. Jeg har snakket med farmor. Okay. Da kommer vi med bilen. Ikke før klokka seks. Jeg spiller golf. Har du begynt å spille golf? Ja. Men hvem er det som har lært deg? Ok, pappa. Greit. Ja. Ja, men Maja. Torte. Maja. Maja. Kjære farmor, ikke vær redd. Jeg snart tilbake. Maja. Farmor kunne ikke bli med fordi jeg trodde du skulle bestå kjempe alene. Ikke noe. Så dumt da. Men vet hun at vi blir borte helt til i over i morgen? Ja da! Er du dampert, eller du skulle jo ha karbonaden min er klart til oss, men vi kan ikke hjem!
97, 98, 99, 100. 1, 1, 2. Ja, det var ikke det. Hallo, politi? Ja. Et middelalderede par tvang nettopp av en liten jente I en bil med kjennetegn FS26342. Ja, men... De skal gi av det tredje mannen på bensinstasjonen Massepotten. Hva var nummeret? FS26342, ja. Men var det bil... Og så har vi våpen og trenger penger I fart. Ja. Jeg må på do. Vognkort. Jakob! Avgiften ikke betalt. Forsikringen utløp. Lokk opp bak. Som skulle arresteres. Skylde på henne. Han ikke helt dum. Du! De leter etter tredje mannen. Smart, ikke sant? Velkommen til foreldrefri zone. Du nummer 8. Hva mener du? Nummer 8 som reddes. Jeg ikke en kanin, altså. Tror du pappa I fengsel nå? Det mulig. Da blir det fosterforeldre. Fosterforeldre? Det sånn som du har? Det ikke lett å finne to bra I samme par. De fleste beste var for seg. Sånn som mine. Men dine ok? Hva for seg? Hvilke hatt du som bestevenner akkurat? Sylvie egentlig min bestevenninne. Hun har flyttet til Nord-Norge. Storebroren min. Han I fengsel. Og så det Otto, bestevenninnen min. Gutter kan vel ikke bli bestevenninner, vel? Jo flere bestevenninner, jo bedre. Savner de meg litt nå? Nei, det tar tid. Hvor jentungen, og hvem tredjemann? Tredjemann? Altså, nå begynner jeg å bli ganske lei av dette tullet. Vi har ikke gjort noe annet galt enn å be den jentungen med på tur. Kidnapping liksom. Den drittungen der. Birgitte. Jeg sier ingenting før jeg har snakket med advokaten min. Du, disse numrene her bare tull med, jo. I Spania, har jeg sagt. Da må du ringe 00 først. Ja, hvis du skulle gjøre det, så må du bestille gjennom sentralen.
Dere driver med brevduer også, dere. Tid for utpressing. Hvordan da? Etter en dag begynner kidnapperen å presse. Skal vi si 10.000 kroner? Er du gal? Pappa, har du ikke penger? Jo da, det har de alltid. Man kan jo selge bilen. Skriv Maja levende tilbake. Hvis 10.000 kroner under Bråtengata, under telefonskiosken i Bråtengata, innen søndag klokka 10, uten borti. Var Birgitte jeg veldig bekvitt, ikke bilen? Så skriv, hvis ikke 10.000 kroner, legg Birgitte under kiosken død eller levende. Æsj, jeg vil ikke dra en død Birgitte fra kiosken. Jeg vil hjem. De ser deg. Skynd deg. Synes du hørte bråk, jeg? Klar på det. Kveldsgymnastikk. Ja, men denne stigen skal da ikke stå her. Martin! Martin! Ta bort denne stigen, den jo livsfarlig. Mennesker, da. En veldig snill. En veldig slem. Du! Kjenner du henne? Aldri sett henne før. Du, dette her alvor. Hun sporløst forsvunnet. Er du helt sikker på at ikke du ikke har sett henne her, da? Kanskje, kanskje ikke. Hva er det for noe der? Ja, det er Maja sin. Ser man det, ser man det. Dette her kan bli alvorlig for deg, skjønner du det? Si hvor hun er. Jeg aner ikke. Æresvar, mor og far i døden. Hæ, for noe tull. Gloria. Gloria? Gloria kokoveldig at det er den skapspringeren. Venstre over høyre. Rå venstre hånd. Hvis det er noe du virkelig må, må du gjøre steinansikt sånn. Kanskje man er nødt til å være bestevenner først. Savner de meg litt nå? Kanskje litt. Hvor er Gloria?
Nei, hun skal nok få sin straff. Hvordan kunne du finne på å gjøre noe sånn, Maja? Maja, svar meg da! Vær så snill. Takk og lov at alt er over i hvert fall. Jeg tror det er best at Maja og jeg snakker litt sammen nå. Men det er da bare brus, Maja. Du er jo helt sinnssyk! Her gjør vi alt for deg, og du bare... Birgitte, vær så snill og gå ut et litt øyeblikk. Men skal jeg gå ut et øyeblikk? Vær så snill! Maja, du, nå må du beslutte med dette tullet. Nå skal vi to bli venner. Se her, ta en kokosbolle. Ingen, absolutt ingen rører min, Maja! Din jævla drittunge! Du er jo på vei ut av slutt! Slipp meg! Aldri gå tilbake! 1-0, pappa. Trenger vi hjelp, eller? Har ikke vi sett hverandre før? Slemmedal skole 1974. Birgitte, fra 4A! Åh, det er Åge fra 7B! Ja, ja. Hvor er du her? Ja. Trenger du hjelp, eller? Ja! Åh. Jeg er fryktelig lei for dette, Maja. Superman! Se her, unge dame. Den er nettopp kommet til deg. Min egen elskling. Jeg teller dagene til vi ses. Din egen indianermamma. Har det vært slåsskamp her? Nei, ikke akkurat. Men det gikk over. Hva da? Det var du som sa at forelskelse gikk fort over. Mm. Og så var den sangen din igjen. Den kjempe ved alt kjært. Kjemp for alt hva du har kjært. Dø om så det gjelder. Da er livet ei så svært. Døden ikke heller. Tror du ikke mamma vil at du skal komme tilbake? Jeg vet masse vi kan finne på. Mamma liker orden i sysakene. Maja, når to mennesker ikke er glad i hverandre lenger, så er det ikke noe å gjøre med det. Du husker hva mamma sa da hun dro. Hvorfor kan voksne aldri forandre seg? Hvorfor er det bare vi små som må vokse hele tiden? Maja, jeg elsker deg mer enn noe annet i hele verden. Men du kjenner mammaen din. Du vet at hun er sint på meg. Er du glad i henne? Er du glad i meg, da? Gladest i deg i hele verden.
Du må love å leke alt jeg vil til mamma er hjemme. Maja. Du må love. Ok, jeg lover. Alt du vil til mamma er hjemme. Vær forsiktig, det masse trafikk her. Lykke til. Det var ikke noe dårlig idé dette her, Maja. Men er ikke jeg helt dum, eller da? Du lovte. Maja, no? Du kom akkurat Gruer du deg litt? Ja. Det får gå som det går. Tenk om jeg bare synes det flaut. Neida! Der hun! To, tre, fire. Gro Visita er vår flotteste kvinne på jord. Gro Visita er vår vakreste kvinne og mor. Så vi synger og spiller en sang for deg som skal bringe deg lykkelig frem. Vi har savnet deg lenge, så nå står vi her for å ønske deg velkommen hjem. José, mucho gusto. Tusen takk. Men i alle dager. Det ser som jeg får kyss. Jeg ringer deg, jeg. Ha det. Ha det. Nå har ikke vi bil lenger, da. Det er Maja. Det var hun som... Hun tenkte at kanskje hvis vi betalte sysakene, så... Pappa dente Birgitte opp! Maja, du lovte! Det er helt sant, altså. Han sendte hun til månen, og der traff hun en fra... Slemmedal skole? Ja vel. Det er helt sant, altså.
Jakob, kom. La melodía para Gro. Oj, oj, oj. Por Gru, skål. Bienvenida a Oslo. Skål. Maja, kan ikke du gå og kjøpe noen bleier? Hvorfor må jeg alltid gå? Verden, er du blitt så stor at du legger deg helt av deg selv nå? Mm. Kanskje jeg kan sove hos deg i natt? Voksne kan vel ikke legge seg så tidlig, vel? Jeg er så sliten etter reisen. Un diente mágico. Un diente mágico. Hvorfor skal du sove nå da, mamma? Hos lillebror. Og hos meg. Yes! Jeg tror pappa vil at du skal bli her. Mamma også. Du kan ikke. Du kan sove i overkøya og bade hver dag. Jeg kan ikke bare sove og bade. Jeg må passe på Otto så de ikke sender den i fosterhjem. Bestevenninnen din. Du er jo redd av du nå. Det andre som er det større fare. God natt, Gloria. God natt, Maja. God natt, Silvia. Natta, da.
sovet godt? Mm. Tror du det er best at jeg ringer til foreldrene til Gloria og sier at hun er her? Sover hun fortsatt? Hei, lillebror. Hei, storesøster. Som passer til å bo sammen. Nåde den som svikter den ekte indianer. Kan du svart magi? Steinansikt på alvor. Ta mange. Og så bra. Nei, så er det bare å vente og se. Og tenke veldig ofte. Det beskytter mot ondskap og sykdom. Undento magico. Sånn, nå blir det her for bestandig. Og
Hvorfor er det bare lov til én kjæreste? Sånn er det bare. Mamma sier at hjertets veier er uransakelige. Uransakelige? Betyr det at hjertet er en forbryter? Nei, men kjærlighet er blind, og det er ikke lov til å drepe de som er blinde. Det er vel ikke jeg som er blind? Hun bare narrer ham til fritida. Hei, jenter! Lat som ingenting. Maja, hva tror du mamma kommer til å si om det der? Ja? Mamma, hun vil være kjempeglad, fordi nå er Sylvia her for bestandig. Jaha. Du, flyttebilen går 9. Er du helt sikker på at du husker å vekke oss? Ja, ja, ja da, ja da, ja da. Vi skal tidlig opp alle sammen i morgen. Ja, ja, ja. Ikke sitt så lenge oppe dere hele dag, jenter. Hva skal jeg si til mamma? Ingenting ennå. Det hjelper med en god natt søvn, sier mamma. Vil du holde utkikk etter han José, slik at han får den nye adressen vår når han kommer? Vær så god. Ha det bra, lille venn. Når jeg tenker, må du også tenke. Jeg skal tenke masse. Du vet at jeg aller, aller, aller mest i hele verden vil være her hos deg, men jeg er jo helt nødt til å hente de lampene i Stockholm. Hvis ikke, så får vi jo ikke noe penger. Tenk hvis toget sporer av. Det blir farligere å gå over veien enn å ta toget. Er du ikke redd for noe, du? Å, jo. Men mest av alt for at det skal skje noe galt med deg, vennen min. Tenk hvis pappa dør. Nei, så må du ikke si. Du? Lover du å være her klokken 4, så ringer jeg fra Stockholm. Vi kunne dratt på telttur, bare du, pappa og jeg. Se her. Kjøp deg noe godt nå. Og før du vet ordet av det, så er jeg tilbake. Jeg lover at vi skal finne på noe koselig når jeg kommer tilbake. Ok? Snakk med pappa da, så kan dere bestemme hvor vi skal dra på tur. Det er den beste maten pappa vet! Biff med løk med iskald øl til! Ha det! Har du fullmakt? Det er til pappaen min. Jeg beklager, men du er nok galt for ung til å kjøpe noe sånt. Ja, men pappa ligger oppe og er blind. Han har brekket begge beina. Og mamma har nettopp reist fra han. Han er bare meg i hele verden. Fredag er det også. Fredag som er en typisk hyggedag. Ok. Men neste gang så tar jeg med deg en lapp hjemmefra. Greit? Greit. Vent.
38 kroner og 50 øre. Stemme på øre. Det ofte sånn. Bakover. Dere fremme? Nei, ikke ennå. Vi har ikke kommet halvveis engang. Dette landet må være det lengste i hele verden. Jeg skal lage kjærlighetsbiff. Hva? Som er veien til manns hjerte. Kan du det da? Nei, du må spørre. Hun lurer på hvordan jeg lager sånn kjærlighetsbiff. Åh, Emma, jeg har fått kjærest. Hallo, jo. Da må du varme panna først, så må du ha smør i panna, så la det frese. Og så legger du i biffen. Så lar du han steke til han blir gått ut, og så snur du han på andre siden, og så lar du han steke. Herre jeve, det er hvor sulten jeg ble. Synes dere det er rart at potetgullet ikke knaser? Mm. Har du kjøpt øl? Mm. Jeg sa det var til kjæresten min. Så det er kjærestemat dette, da? Mm. Åh, du er snill, du, Maja. Mm. Er det greit at jeg tar en liten tur ut litt etterpå? Nei, du må passe på meg. Jeg kan ikke sove alene. Jeg kommer til å gå på konfyren og så leke med fyrstikker og så. Okay. Og så. Synes ikke du det smakte litt rart av dette her? Jeg synes det smakte kjempegodt. Kan ikke du fortelle om den gangen du og mamma jaget ulvene? Det har du da hørt tusen ganger før. Dessuten var det ikke vi som jagde den vekk, det var du. Du skrek så hele skogen ristet. Snart kan du ta med deg lillebror ut på tur. Gleder du deg til det? Kommer an på. Og hva da? Om det er cowboy eller indianer, vel? Vil du ha massasje? Massasje? Ja, det er godt for blodomløpet, sier Silvias mamma. Maja, Maja, tror du ikke heller at jeg skal spille litt for deg? Mm. Takk for maten. Vær så god. Synes du det er veldig dumt hvis jeg stikker ut en liten tur? Ja, jeg har sagt det er forbudt! Hørte du det? Ja, ikke lov. Nei, det får vente til morgen. Hvorfor er det ikke noe morsomt å være voksen?
Ja, det er så mange krav hele tiden. Men man kan jo leke at det er morsomt. Leke? Ja. Jeg tror ikke det. Lille indianer. Men man kan drømme om noe morsomt som skal komme. Så godt. For stor til å leke på sånne indianerleker nå. Nei, særlig ikke, Tom. Da sa høvdingen, vinner. Skal viske det. Blomster. Skal smide det. Fjellet. Skal høre det. Nei, vi må avslutte riktig, eller springer du i ulike. Kom igjen da. Nåde den som svikter en ekte indianer. Nåde den som truer en ekte indianer. Nåde den som... Jeg tar den. Hallo? Hei, Superman. Hei. Ja vel. Blir du av i kveld, eller? Jeg vet ikke. Nå har det vært så hyggelig. Bare en liten... Jeg vet... Maja? Maja, legg på. Hallo? Maja! Jakob? Ja, men jeg vet ikke helt om... jeg må legge på igjen nå. Gjør du da? Ja, nei, vi får snakkes. Ha det. Maja.
Hører du hjertet? Så, hva synes du? Håret da, skjønner du. Oi, ja, selvfølgelig. Ja, fint det. Jakob? Nåde den du kjefter på en ekte indianer. Hvor må se vi har flyttet? Jeg vet ikke. Har ikke mammaen hennes fått seg ny kjæreste? Det får hun ikke lov til. Du kommer til å få deg nye veninner, vet du. Hun som er indianer, ja. Jo da. Indianere finnes overalt. Husker du indianerhøvdingen? Da han var helt alene. Da kom ulvene. Ulvene nærmet seg, og alle de andre indianerne var reist nordover. Men han sto der helt alene. Med ansiktet av stein. Helt til ulvene snudde og løp bakover. Men det var ikke nok for høvdingen. Han ville gjerne bli venner med ulvene. Så han... Ja, årsavgift, ikke betalt. Elavgift, annen purring. Ærlig talt, Jakob, du lovte. Jeg har sagt jeg skal betale de. Det er siste varsel før stengen. Så jeg jobber dag og natt. Du gjør absolutt ingenting. Nei, det er en stor forvokst baby. Jeg har sagt jeg legge over i natt. Det er klart det. Hvis hun får lov hjemme, så... Du får spørre pappa først også. Ta matet der på kjøkkenet. Ha det. Det er en hemmelighet. Hvor farlig? Tredje grad. Få se da. Hvis du lover ikke flytte. Men jeg har også en hemmelighet. Se her. Pappa var hos tannlegen for første gang i sitt liv. En ekte indianer hos tannlegen. Mm. Og den bringer lykke, for han var glad for å bli kvitten. Nå har han tenkt å besøke oss også. Ikke sett han på 6 år. Men se her, du. Til Jakob fra Birgitte. Ring 22-56-75-15. Haster! Velle Valle Marcellus. Jeg skulle gjerne snakke med Birgitte. Et lite øyeblikk. Marcellus, vær så god. Hallo. Hallo. Hvem er det der, da? Hallo. Mamma, Mark, Mar... Der! Birgitte Marsleys Inkognitogaten 12B. Må undersøkes. Skal du ha det vanlige? Tror du Kassé klarer å finne deg i Tromsø da? Ja, helt sikkert. Indianer kan til og med se en bøk.
ansikt, vel? Man må ikke være redd. Man må bare ha én tanke I hodet. Og tåle sterkt. Hva dere her, da? Leter etter noe spesielt? Vi trenger et kart. Et sant et. Men vi nødt til å ha med oss, da. Ja vel. Mamma sier at Sylvia får lov å ligge over i natt. Nei, jeg har ikke trutt noe her. Du skjønner, jeg ikke ferdig med dette her, Emerson. Får du lov av mammaen din, da? Ja! Da skal dere gå alt nå. Jeg stifinner, skjønner du! Ok. Maja, si til mamma at jeg ikke rekker hjem til middag. Hvorfor det? Jeg skal på et planleggingsmøte. Prosjektmøte. Hun bare lurer han. Pappa ikke sånn. Vi må finne på noe kjempelurt, dobbelt så smart som en cowboydama. Vi, du liksom. Du flytter jo, du. Ja, men vi kan vel være venner for det?
Kjøp mobiltelefon aldri legg på. Nei, mye billigere. Sende tanker. Med tanker kan man klare hva som helst, sier mamma. Da må vi tenke bort hun der dama med en gang. Pappa min kan svart magi. Men han er jo i Peru. Hvorfor bor ikke... Ikke en kanin, altså. Tror du pappa i fengsel nå? Det mulig. Da blir det fosterforeldre. Fosterforeldre? Er det sånn som du har? Det er ikke lett å finne to bra i samme par. De fleste er beste for seg. Sånn som mine. Men er dine ok? Hva for seg? Hvilke hatter som bestevenner akkurat? Sylvie er egentlig min bestevenninne. Hun har flyktet til Nord-Norge. Det er storebroren min. Han er i fengsel. Og så er det Otto, bestevenninnen min. Gutter kan vel ikke bli bestevenninner, vel? Jo flere bestevenninner, jo bedre. Savner de meg litt nå? Nei, det tar tid. Hvor er jentungen, og hvem er tredjemann? Tredjemann? Altså, nå begynner jeg å bli ganske lei av dette tullet. Vi har ikke gjort noe annet galt enn å be den jentungen med på tur. Kidnapping er liksom den drittungen der. Birgitte. Jeg sier ingenting før jeg har snakket med advokaten min. Du, disse numrene her er bare tull med, jo. I Spania, har jeg sagt. Da må du ringe 00 først. Ja, hvis du skal gjøre det, så må du bestille gjennom sentral. Dere driver vel med brevduer også, dere? Tid for utpressing. Hvordan da? Etter en dag begynner kidnapperen å presse. Skal vi si 10 000 kroner? Er du gal? Pappa, har du ikke penger? Jo da, det har de alltid. Man kan jo selge bilen. Skriv. Maja levende tilbake, hvis 10 000 kroner under telefonskiosken i Bråtengata, innen søndag klokka 10, uten borti. Var Birgitte jeg vel bekvitt, ikke bilen? Så skriv, hvis ikke 10 000 kroner, legg Birgitte under kiosken død eller levende. Æsj, jeg vil ikke dra en død Birgitte fra kiosken. Jeg vil hjem. De ser deg. Skynd deg! Synes jeg hørte bråk, ja. Klar på det. Kveldsgymnastikk. Ja, men denne stigen skal da ikke stå her. Martin! Martin! Ta bort denne stigen, den er jo livsfarlig. Du er liksom to mennesker, du. En veldig snill. En veldig slem. Du! Kjenner du henne? Aldri sett henne før. Du, dette her er alvor. Hun er sporløst forsvunnet. Er du helt sikker på at ikke du har sett henne her, da? Kanskje, kanskje ikke. Hva du har for noe der? Det er Maja sin. Ser man det? Ser man det? Dette her kan bli alvorlig for deg, skjønner du det? Si hvor hun er. Jeg aner ikke. Æresorg. Mor var i døden. Hæ, for noe tull. Gloria. Gloria? Gloria Kokovel, datter den skapspringeren. Venstre for høyre. Rå venstre hånd. Hvis det er noe du virkelig må, må du gjøre steinansikt sånn.
kanskje man er nødt til å være bestevenner først. Savner de meg litt nå? Kanskje litt. Gloria? Nei, hun skal nok få sin straff. Hvordan kunne du finne på å gjøre noe sånn, Maja? Maja, svar meg da! Vær så snill. Takk og lov at alt er over, i hvert fall. Jeg tror det er best at Maja og jeg snakker litt sammen nå. Men det er da bare brus, Maja. Du er jo helt sinnssyk! Her gjør vi alt for deg, og så bare... Birgitte! Vær så snill og gå ut et litt øyeblikk. Skal jeg gå ut et litt øyeblikk? Vær så snill! Maja, du, nå må du beslutte dette her tullet. Nå skal vi to bli venner. Se her, ta en kokosbolle. Ingen, absolutt ingen rører min, Maja. Din jævla drittunge! Nei, kom deg ut herfra! Nei, slik meg! Jeg vil se deg, kan du gå tilbake? En null, pappa. Trenger vi hjelp, eller? Har ikke vi sett hverandre før? Slemmedal skole 1974. Birgitte, fra 4A! Åh, det er Åge fra 7B! Ja, ja. Hvor er du her? Ja. Trenger du hjelp, eller? Ja! Åh. Jeg er fryktelig lei for dette, Maja. Superman! Se her, unge dame. Den er nettopp kommet til deg. Min egen elskling. Jeg teller dagene til vi ses. Din egen indianermamma.
dagen til kvinnens hjerte. Ja, men det der, Maja. Ja, det finnes ikke noe oppskrift på det da, men hvis det gro du mener, så må du rydde skikkelig opp i det. Det nytter ikke å komme krypende, så det må være orden i sysakene. Orden i sysakene? Ok, jeg er nødt til å legge nå. Ha det. Hils Silvia. Men i all verden har det vært slåsskamp her. Nei, ikke akkurat. Men det gikk over. Hva da? Det var du som sa at forelskelse gikk fort over. Mm. Og så var den sangen din igjen. Den kjempe med alt kjært. Mm. Kjemp for alt hva du har kjært. Dø om så det gjelder. Da livet ei så svært. Døden ikke heller. Tror du ikke mamma vil at du skal komme tilbake? Jeg vet masse vi kan finne på. Mamma liker orden i sysakene. Maja, når to mennesker ikke er glad i hverandre lenger, så er det ikke noe å gjøre med det. Du husker hva mamma sa da hun dro. Hvorfor kan voksne aldri forandre seg? Hvorfor er det bare vi små som må vokse hele tiden? Maja, jeg elsker deg mer enn noe annet i hele verden. Men du kjenner mammaen din. Du vet at hun sint på meg. Er du glad i henne? Er du glad i meg, da? Jeg gladest i deg i hele verden. Ok, du må love å leke alt jeg vil til mamma er hjemme. Maja. Du må love. Ok, jeg lover. Alt du vil til mamma er hjemme. Vær forsiktig, det masse trafikk her. Lykke til. Det var ikke noe dårlig idé dette her, Maja. Men det ikke helt dum, eller da? Maja, no? Du kom akkurat tidsnok. Hei, Maja. Har du sovet godt? Thank you.
Kom igjen, svar nå da. Tenk hvis den ble født for tidlig. Da blir det fosterforeldre. Åja, den der posen som står ned i gangen. Farmor fra sykehuset. Kom igjen, ta på deg buksene. Ja, kom. Det er ikke bitterhet på babyer, vet du. Ja, da. Slapp av, kos deg nå. Jeg klarer det samme. Hei. Hei. Gratulerer, da. Du er så god, vet du. Ha det. Ha det. Gå inn, dere. Jeg skal bare gå litt på do. Nåde den som svikter en ekte mianer. Den virker ikke. Jeg synes han er nesa det, farmor. Stakkars liten. Han er jo krøllete, jo. Ser ut som han er blitt brukt før. Hadde du trodd han skulle bli så stygg? Stygg? Ja, den er bare helt nydelig, jo. Se så vakker han er, da. Skal han hette Birger? Birger? Ja, hvorfor det? Se så nydelige øyne han har. Jeg synes han er helt like dine øyne, jeg, Maja. Den veier like mye som Silvias katt. Verden var det. Kanskje det er sikringen. Det står på snaboen. Ja, det er ikke sikringen i hvert fall. Jeg trodde vi var enige om at du skulle betale de regningene. Jakob og Simon som det er søndag. Hva skal vi gjøre med lillebror uten strøm? Lillebrødre går vel ikke på strøm. Vi kan gå ut i skogen og legge bål. Jeg sier det passer. Se hva jeg fant! Fint, fint, Maja. Du hugger bare til hver gang som du fikk oss. Du snakker ikke om noe annet enn penger. Jeg prøver. Ja, men jeg fryser! Ta på deg genser da, Maja. Nå er det mamma og pappa som snakker sammen. Thank you.
si det da. Hva det du går og tenker på? Maja, du kan ikke du ta oss og prøve den der nye Walkman din? Hæ? Jeg vil ikke høre på Walkman, jeg vil høre på dere. Maja, for min skyld. Du vil jo ha noen hemmeligheter i fred, du også, vil du ikke det da? Den som visker lyver, den som lyver stjeler. Den som stjeler kommer i fengsel. Nå. Poenget bare, det gjelder den der firmasammenslåingen. Mm. Poenget bare at hun som hadde ideen egentlig, hun heter Birgitte. Det en orm i baksiden hos meg! Jeg så det helt tydelig. Det var en sånn der huggorm. Hvor kommer den her fra? Oi, det Silvias! Silvia? Hun bruker da ikke en kobbe å gjøre det opp? Helvetes batteri! Vi er nødt til å dytte. Maja, kom hit litt. Kom inn her. Hvis du setter deg ned der, og så trykker du på den pedalen der med den foten der, sånn. Og så slipper du opp når jeg sier nå. Skjønner du? Ok, flott. Nå kan du slippe meg, ja. Nå kan du trykke på pedalen, Maja. Maja, stopp! Thank you.
var det her du var bestilt som pepperoni-pizza? Du liker pizza du, Kaja, ikke sant? Løk og paprika. Maja! Ja, ja, Kaja eller Maja, det blir nesten det samme det da. Hei! Toget mitt går snart. Vi må skynde oss. Vi skal da kjøre det til farmor. Jeg skjønner Maja veldig godt, det. For at tog jo veldig morsomt når man på den alderen der, ikke sant? Se her da, Maja. Vil du ha surskill? Vær så god. Jeg liker ingenting som er fra Nord-Norge. Ja, Nord-Norge? Det jo ikke ekte sill, Maja. Det jeg ser, ekte indianer. Åh, jeg gledte meg sånn til at du skulle komme. Har du vært blind noen gang? Uff da. Nei, heldigvis ikke. Kjærlighetsblinde. Forelsket, mener du? Å, ja, det skal jeg si deg. Det har jeg vært opp til flere ganger. Hvor lenge var det sånn forelskelse? Ja, det er som en forkjølelse. Det var bare ikke så lenge. Du, jeg husker det en gang. Jeg var bare jentungen da jeg forelsket meg i en togkonduktør. Og du, det var over før toget var fremme. Det var så flaut. Vet du hva? Jeg oppdaget at han sto og pillet seg i nesen. Og da var jo det over, da, vet du. Men farfar, da? Det var helt annerledes. Kranglet dere aldri? Det var ikke fritt. Vi var jo ganske hissige av oss, begge to. Jeg skal si deg en dag, at når man elsker hverandre, da, ja, da gjør man hverandre bivondt. Slo du farfar også? Bare med ord. Jeg kan fortelle deg at de svir verre enn ørefiker. Men sånn er livet noen gang, Maja min. Da er det tulleliv. Har du det bra? Er det mye sild? Pessil. Vi bor i et kjempefint hus, så jeg har fått en ny bestevenninne. Du kunne ha ringt. Ja, men jeg har tenkt en masse. Har du ikke merket det? Det har skjedd så mye, altså. Nye kjæresten til mamma lærer meg å ri og kaste lasso. Har du sett noe til å se? Jeg har ikke giddet å se etter en gang. Det har skjedd så mye. Jeg har fått nye indianervenner, og vi leker sammen hele dagen. Og mamma i Spania, og pappa sammen med Birgitte, og alt er bare kjempegøy. Ha det! Thank you.
tror du du er indianer, du? Det er nye, du. Hvilken barnehage kommer du fra? Gloria! Den neste treffer! De stikker. Sjekk sekken din! Hvor kommer du fra? Jeg er bare egentlig i Oslo, men akkurat nå bor jeg i Bråthjemsgata 51. Hos blomsterheksa? Hun er ikke noe blomsterheks. Hun er farmoren min. Hun er sånn... Walkmanen min er borte! Tenkte meg det, ja. Men er ikke helt dum, heller. Da, vil du se arr? Hva mener du? Her ser du steikepanne. Fem sting. Fostermor fra Otta. Og her, kniv. Barnehjemsdritt. Masse sprøinger. Særlig de voksne. Det var en politimann som trua med å stikke ut hjertet mitt. Men det var mislykka. Se, ingen arr. Synes du foreldre er bedre sånn hver for seg? Familier er noe kliss. Jeg har fått en ny bror. Siden har det bare vært tull. Hvis den på gulvet, så er det kvitten. Nei, det var ikke hans skyld. Men det er en jeg virkelig hater. Birgitte, hun stjal faren min fra meg. Så har hun sånt smil. Se her. Hennes. Sånn blir man kvitt. Det lures er å dø. Litt kjedelig for meg, kanskje. Eller man må ha en plan. En plan? Er hun der farmor din alltid hjemme? Torsdager, da spiller farmor bridge. Og i dag er det tirsdag. Ja, og hvis du vil, så kan vi dra til Liseberg. Har du snakket med farmor? Ja vel, men la meg snakke et par ord med deg. Jeg har snakket med farmor. Da kommer vi med bilen. Ikke før klokka seks. Jeg spiller golf. Har du begynt å spille golf? Ja. Men hvem er det som har lært det? Ok, pappa. Greit. Ja da. Ja, men Maja. Torte. Maja. Maja. Kjære farmor, ikke vær redd. Jeg er snart tilbake. Maja. Farmor kunne ikke bli med fordi at hun skulle bestå en tid for lenge. Så dumt da. Men vet hun at vi blir borte helt til i over i morgen? Ja da! Er du dampørt, eller du skulle jo ha karbonade min er klar til oss, men vi kommer igjen! Thank you.
97, 98, 99, 100. 1, 2. Ja, det var ikke det. Hallo, politiet? Ja. Et middelalderede par tvang nettopp en liten jente i en bil med kjennetegn FS26342. Ja, men... De skal gi deg tredje mannen på bensinstasjonen med masseporten. Hva var nummeret? FS26342, ja. Men var det... Og da har vi våpen og trenger penger i fart. Jeg må på do. Vognkort. Jakob! Avgiften ikke betalt. Forsikringa utløp. Lokk opp bak. Som skulle arresteres. Jeg skylder på henne. Han litt dum, eller? De leter etter tredje mannen. Smart, ikke sant? Velkommen til foreldrefri zone. Du er nummer åtte. Hva mener du? Nummer åtte som reddes.